Her er en video om hvordan man kan lage quizzer for elever. Med et verktøy som du kan finne hvis du søker på Quizalize, sånn som det står der. Kanskje litt vanskelig å lese. Det er gratis å bruke det programmet eller det verktøyet her. Du kan lage tester inni her med veldig varierte og interessante spørsmål. Jeg har ikke testet dem på de testene på mobil enda, men det virker som om testene er tilpasset mobil. Så når du har logget inn, så lager du deg en klasse. Her har jeg laget 8. klasse. Så hvis jeg trykker her, så kan jeg trykke på Add New Class. Så gjør jeg det, og så gir jeg den klassen et navn. Så kan jeg kalle den for 8. klasse. Year, select year. Og da kan du bla nedover. Telle ord 8, subject, select a subject. Det jeg vanligvis bruker å lage tester i er jo science eller naturfag. Så kan du velge hvordan du skal dele ut testene, eller den testen du lager. By typing a shared class code, det er kanskje det enkleste. Så elevene går da til en bestemt nettadresse, og så skriver de inn klassekoden. Etter at de har gjort det, så skriver de inn sitt eget navn og fornavn og etternavn. Og så starter de med å ta quizzen sånn som den er tilpasset av deg som lærer for eleven. Det finnes flere måter. Her står den. Registrer deg på SHISH med e-mail og passord. Altså, de må registrere seg. Det er kanskje best for litt eldre elever. Eller using their Google Classroom account, bruke Google Classroom-kontoen. De har ikke det som kalles for LTI-integrasjon enda på Quizalize eller SHIS. LTI, det, hvis det hadde vært, så kunne du bare ha lagt quizzen inn i en sånn læringssystem, sånn som It's Learning. Så vil elevene kunne ta testen, og resultatene vil bli registrert på deres bruker. Det er litt vanskelig å legge inn resultater i It's Learning. Det kan hende at det går bedre i andre læringssystemer eller plattformer. For eksempel Canvas. Jeg tror Canvas har bedre integrasjon. Men sant, det enkleste er bare å gi dem en kobling til skiss.com, som står helt først, øverst oppe når du holder på å lage det her. Og så at de skriver inn klassekoden. Det kan misbrukes. For hvis en elev har logget seg inn med sitt for- og etternavn, så kan jo en annen elev finne på å klikke på det samme. Det kan unngås da. Så trykk du på Submit, send inn, og når du har gjort det, så kan du begynne å lage en quiz til den klassen. Du kan også laste opp PDF-filer som elevene kan se på eller lese gjennom, eller du kan putte inn linker til nettadresser, eller legge inn en YouTube-kode sånn at blant ressursene dine, som du ser her, at du har All Resources, det som alle har lagt inn her, og så har du My Resources på de her nede, sant? Så jeg har lagt inn en quiz om universet som jeg lagde for 6. klassen, og det virket ganske bra, den quizen der. Det jeg prøvde å gjøre med den quizen, det var jo å bruke så å si alle spørsmålstyperne som fantes i
Equalize, og det ganske mange av dem, og flere varianter av dem. Hvis du ser her nede, så står det To access this activity, students of 8. klasse, go to Zeech and use class code. Sant? Så her nede står det hvordan du kan komme deg inn i 8. klassen og finne ut hva slags ting som skal gjøres den dagen eller i den perioden det snakker. Så det et fint lite læringssystem det her. Men det vi kan gjøre nå, det å lage en ny quiz. Så jeg trykker på Create New Quiz, der. Da får du det her opp. Skriv inn titelen på quizen. Akkurat nå så, nu så holder vi på med jorda. Og så skriver vi bygget på Tellus 8. Så kan du laste opp et bilde. Dårlig skrevet her, Tellus. Så kan du laste opp et bilde som havner på forsiden av quizen. Det går an å importere spørsmålene fra regneark. Så du trenger egentlig ikke å sitte inne på nettet for å lage de testene. Men det er ganske mye du må sette inn i for å skrive de spørsmålene riktig inn i regnearket. Men hvis du har lyst til å gjøre det, så finns det veldig mye god opplæring der på Quizalize, og det er også veldig hjelpsomme folk som svarer på spørsmål hvis du ber om hjelp der. Du kan også importere fra en annen Quizlet, importere spørsmål fra noe annet. Vi skal ikke legge inn noe bilde der nå først, så kan vi først trykke på Add New Question. Da lager vi det første spørsmålet.